Det jeg liker med denne jobben er jo at det er veldig givende. Det er flott å kunne jobbe sammen med ungdom og være med å motivere dem. Jobben min er å i perioder bo sammen med ungdom som er i en vanskelig fase av livet sitt, og være en trygg voksen for dem. Veien til denne jobben har vært ganske tilfeldig. Jeg begynte ut av videregående som selger, tenkte at det var det jeg skulle bli. Men etter hvert så følte jeg at det var veldig sånn rutinepreget. Det ga meg ikke noe lenger, så jeg begynte på en bolig for psykisk utviklingshemmer. Og her så møtte jeg jo på mye motstand i og med at jeg ikke da hadde noe utdanning. Så jeg valgte å gå arbeids- og velferdssosiologi på UiA. Og mens jeg da studerte, så var det noen som jeg kjente som spurte om jeg kunne tenke meg å jobbe her da. Og det har jeg gjort i snart 4,5 år. Med et års pause som jeg jobbet som karriereveileder, men jeg lengter tilbake og er tilbake her nå og trives veldig godt. Utdanningen har gitt meg nye refleksjoner og en faglig tyngde, men jeg ser at det er i kombinasjon med arbeidserfaringen min at jeg får mest ut av utdanningen min. Det som er viktig i denne jobben her er personlig egnethet. Du må være rolig, trygg, rund i kantene. Og dette er veldig viktig for at ungdommene skal føle seg godt ivaretatt. Dette studiet passer for deg som er nysgjerrig på andre mennesker. Det er veldig mange forskjellige arbeidsfelt, og veien blir veldig til mens man går.